Det er råvarene dine som bestemmer hvilken panne du bør bruke. Råvarene skal stekes ved forskjellige temperaturer, og hos Le Creuset kan du velge panner i både støpejern, rustfritt stål og aluminium fordi materialene har forskjellige egenskaper. Hvis det for eksempel står blodig biff på menyen, kan du oppnå svært høy temperatur med støpejern, slik at biffen får sprø stekeskorpe, mens den samtidig er mør og saftig inni. Varm pannen sakte opp til den er godt varm. Pannen kan godt stå og varme seg opp i 5 minutter, slik at varmen blir godt fordelt. Hell smaksnøytral olje på pannen til å steke i. Når oljen putrer, har den oppnådd passe temperatur. Så er det biffens tur. Ta den ut av kjøleskapet en halv time før den skal stekes, slik at den er romtemperert. Stek den på den ene siden ved god varme, slik at porene i kjøttet lukkes og den får en sprø stekeskorpe. Her steker vi en côte de bœuf på 350 gram. Den er stor, og vi steker den med ben, så den får ca. 6 minutter på den ene siden. Steketiden avhenger av størrelsen på biffen og type kjøtt. Vend så biffen og stek den på den andre siden. Legg friske rosmarinkvister på pannen, eller bruk andre krydderurter som timian. Suppler med litt hvitløk og legg i godt med smør. Nå kan du skru ned varmen litt, siden støpejernspannen holder riktig godt på varmen. Øs gjerne stekefettet over biffen med jevne mellomrom. Det gir god smak og hjelper med å holde kjøttet varmt. Etter 5–7 minutter steking på den andre siden, tar du biffen av pannen og krydrer den med salt og pepper. Biffen skal hvile i et par minutter før servering, slik at den kan trekke seg litt sammen. Brød og brunet utvendig, mør og saftig innvendig. Støpejernspannen med sin høye temperatur er det perfekte valget til blodig biff. Le Creuset sier vel bekomme.